Og nå skal du få se et lite drageeventyr fra en landsby der alle folk er redde for en drage som de aldri har sett. Det var en gang en liten landsby som nesten lå i skyggen, for rundt byen reiste det seg mørke og bratte fjell, og så høye var de at selv middagssolen bare så vidt greide å kikke over toppene på dem. Så det var ikke å undres over at det var vanskelig å få noe til å vokse og gro. Folk levde i sult, mørke og kulde, og fremfor alt i angst, i redsel for en drage som man mente holdt til et sted i de mørke fjellene. Riktig nok var det ingen som hadde sett denne dragen, men det ble sagt at den skulle være usedvanlig farlig. Og likevel, en dag var det en liten mann som gikk ut i skogen for å lete etter dragen og for å forsøke å bli venner med den. Da natten kom, la han seg til å sove. Og da han våknet neste morgen, fikk han øye på dragen. Noe så farlig hadde den lille mannen aldri sett. Han løp som en pil tilbake til landsbyen. Der la han ut i de vide og brede om det han hadde opplevd. Og han var så flink til å fortelle at folk valgte å holde seg innendørs så mye som mulig. Men den lille mannen, han begynte virkelig å interessere seg for drager. Fra nå av leste han alt han kunne komme over om dette spennende, men ganske uberegnelige dyret. Gule drager skulle visstnok være ganske vennlige drager. Så gikk han ut i skogen igjen. Kjære drage, vær så snill, ikke riv meg i fillebiter. Jeg gjør vel ikke en flue for tre, det er bare det at bestandig når jeg spiser pepper, så får jeg sånn halsbrann at flammene slår ut av kjeften på meg. Det er nok derfor alle er redd meg. Men kanskje du kan vise folk at du er snill og gjerne vil hjelpe oss, da vil nok alle like deg. Dragen visste med en gang hva den skulle gjøre. Den spiste pepper, mer pepper og enda mer pepper, og så pustet den ild mot den nærmeste fjelltoppen, blåste av alle krefter helt til toppen falt av. I mellomtiden var de andre folkene i landsbyen blitt engstelige for den lille mannen. De var redde av det hendt ham nå, og de ville prøve å redde ham fra den farlige dragen. Men da fikk de se at solen steg opp, gul og varm over fjellet. Den farlige dragen var jo ikke farlig likevel. Den hadde tvert imot gjort dem en stor tjeneste. Og fra nå av ville alle være venner med dragen. Den lille mannen ba med seg dragen hjem for at de kunne spise middag sammen. Men han lot naturligvis være å bruke pepper i maten. Grønnsaker, frukt og blomster vokste fra nå av i alle hager. Og ingen trengte mer å være redde for det gule fabeldyret fra de mørke fjellene. Det var en gang en gul drage som gjerne ville være venn med menneskene, og aller best likte den å være venn med den lille mannen. De hadde det fint, og det virket som om de skulle få lov til å leve lykkelig sammen til sine dagers ende. Men nyheten om at det bodde en ekte, en virkelig, en ordentlig drage i den lille landsbyen bak fjellene, spredte seg som ild i tørt gress. Derfor fikk den lille landsbyen en dag besøk fra selveste hovedstaden av en gruppe nysgjerrige forskere og ualminnelig interesserte vitenskapsmenn. De ville måle og veie dragen, lytte på den og telle klørne på den, blant mye, mye annet. Og forskerne og vitenskapsmennene oppdaget så mye spennende og eiendommelig at de fant det helt nødvendig og absolutt påtrengende å ta dragen med seg inn til hovedstaden, slik at de kunne fortsette undersøkelsene og eksperimentene hjemme i sitt eget laboratorium. Endelig, sa de, endelig skulle menneskets kunnskap om godartede og vennligsinnede drager bli så fullstendig som man lenge hadde håpet at den en dag kanskje ville bli. Og dragen ble veiet om igjen og om igjen og om igjen, og av og til ble den målt på langs, og av og til ble den målt på tvers. Den ble koblet fast til alle slags underlige maskiner og apparater. Men enda så mye som man svermet omkring den, så kjente dragen seg mer og mer ensom for hver dag som gikk. Den ble tristere og tristere, for den hadde ingen som den virkelig brydde seg om på dette nye stedet. Den lengtet etter bestevennen sin, og den lille mannen lengtet etter dragen. Ja, han lengtet så fryktelig at en dag orket han ikke mer. Han ga seg i vei mot hovedstaden for å lete etter ham. Snart hadde de to vennene funnet hverandre.
Og med den lille mannens hjelp, og ved å bruke mye list og mange lure knep, greide dragen å unnslippe de nysgjerrige vitenskapsmennene. Begge vennene visste at det enda var mange hindringer å overvinne før de kunne kjenne seg helt trygge, og den store hovedstaden var full av larm og bråk. Likevel var dragen glad, for den hadde endelig funnet igjen bestevennen sin. Det er rolig og fredelig i den lille landsbyen bak fjellene. De to bestevennene, den lille mannen og den gule dragen, vet ikke at de snart skal få besøk av noen merkelige fremmede vesener. Vesener fra en fjern klode som heter Vulkania. I en flyvende tallerken svever det like over taket på huset til de to bestevennene. Det er nemlig slik at vesenene fra Vulkania har et problem. Og hva slags problem? Forteller de straks. Kloden deres er truet av en fryktelig ildsprutende vulkan. Glødende lava velter fram uten stans. Hvis det ikke snart skjer noe, vil alt liv på planeten bli ødelagt. Dragen tilbyr seg naturligvis å hjelpe. De to bestevennene blir med på reisen tilbake til den fjerne kloden, og her setter dragen straks i gang. Den trekker pusten så dypt den bare kan, blåser av alle krefter, blåser ut vulkanen slik vi blåser ut et stearinlys. Og for å være helt sikker, hopper og tramper den på vulkanen så den blir helt flat. Nå kan det vel ikke skje noe galt mer, tenker den fornøyd. Planeten Vulkania er reddet. Gleden er stor. Og takknemligheten er stor. Så blir dragen og den lille mannen fraktet trygt tilbake til jorden. De lander i landsbyen bak fjellene. Vent litt. Vær så god, sier de to bestevennene. Ta gjerne med noen gullrøtter fra hagen vår, for noe slikt har dere ikke på Vulkania. Det er rolig og fredelig i den lille landsbyen bak fjellene. I dag vil dragen male et bilde av vennen sin, et portrett, og gi ham det som presang. Men selv om den strever aldri så mye, vil liksom ikke bildet ligne på den lille mannen. Og det må det, for ellers er det jo ikke noe ordentlig portrett. Men like i nærheten er det noen andre mennesker som synes bildet er alldeles storartet. Og det som noen synes er flott og storartet, tenker den sleipe Herman. Det går det alltid an å tjene penger på. Dragen maler enda et bilde. Heller ikke nå ligner det noe særlig på den lille mannen. Dragen er svært misfornøyd. Men Herman klarer virkelig å selge bildet, og tjener en masse penger. Mm.
Slik går det med det tredje bildet også. Alle er begeistret. Men dragen er bare ergerlig. Fjerde forsøk. Endelig klarer han det. Det blir et portrett. Bildet ligner veldig mye, og da vil jo ikke dragen kvitte seg med det. Det kan hverken Herman eller de andre få inn i hodet. Men man selger vel ikke en god venn, sier dragen, og det er den lille mannen glad for å høre. I dag er det langt fra rolig og fredelig i den lille landsbyen bak fjellene. Det er kommet fjellklatrere til byen, og de har tenkt å klatre opp til toppen av et fjell med tunge sekker på ryggen. De stimer og maser omkring, så mange er helt utkjørte lenge før de har begynt å klatre. Da er det greit å spørre den lille mannen og dragen om de vil hjelpe. Og hjelpe vil de to mer enn gjerne. Særlig er det godt å ha et så nyttig dyr som den gule dragen. Veien er bratt og full av steiner. Men dragen kan mange lure knep. Den er sterk som 10 bjørner og 13 okser, og den vet det meste som er verdt å vite om fjellklatring. Dragen er en mester til å bruke tau og taljer, og snart har den hjulpet alle opp til den siste avsatsen før selve fjelltoppen. Her tar de seg en hvil. Men nå begynner diskusjonen, og snart er den gått over til krangel. For hver og en av klatrerne vil gjerne være størst og best og flinkest. Alle vil være den som setter foten på toppen først. Men mens de skjeller og smeller, begynner dragen og den lille mannen å klatre videre alene på egen hånd. På toppen er det stille, rolig og fredelig, men det varer nok ikke lenge. Spør om de andre klatrerne blir overrasket. Det er rolig og fredelig i den lille landsbyen bak fjellene. Rent er det også, for i dag er det vaskedag. Ennå har den lille mannen og hans venn, den gule dragen, ingen anelse om at den pengeglade gjerrigknarken Sleipe-Herman er på vei til dem. Men det er han. Ennå synger dragen friskt og muntert, og den lille mannen slår takten til. Men så, raskere enn lyden og et blunk og en tanke, sitter de plutselig i bilen til Sleipe-Herman. De er på vei til den store byen. Før de får sukk for seg,
står de på scenen i en stor konsertsal. Publikum har kjøpt dyre billetter av Sleipe-Herman. Derfor gjør de to bestevennene så godt de kan. De synger og slår takten det beste de har lært. Seks ganger betaler publikum for 86 konserter. Og det er masse penger rett i lommen på Sleipe-Herman. Ikke et rødt øre går til de to som opptrer. De får ikke så mye som takk engang. Det tar lang tid før de to bestevennene forstår hvordan alt henger sammen. Men når de går inn på scenen til konsert nummer 87, bestemmer de seg for å gi alle en overraskelse. I stedet for å gjøre så godt de kan, synger dragen så skrålende falskt at det går gjennom marg og bein. Og den lille mannen slår bare i utakt og dundrer og bråker. Publikum føler seg lurt og vil ikke betale mer penger til Sleipe-Herman. Og raskere enn lyden, et blunk og en tanke er dragen og den lille mannen tilbake i landsbyen sin. Det var moro å være popstjerner en stund, men de liker seg bedre da, i fred og ro. Ja, her var det Terje Strømdal som fortalte, og dette eventyret var oversatt av Tor Åge Bringsværd.